Den viktigste årsaken for å delta på skredkurs med høv og støtt er for å kunne ferdes trygt i fjellet, for å unngå de farer som er der oppe. En typisk fare vil være et bekkeleie, en bekkedal. Det kan være en bratt helling, det kan være en overhengende skavl og ting som det. Det vi går gjennom på kurset er måter for å kunne ferdes trygt, og da for å se på vurderinger som kan gjøres i forkant. Hva man vil ta hensyn til i forhold til vær og vind, snøforhold og ting som påvirker forholdene i fjellet og som skaper skredfare. Vi går gjennom reduksjonsmetoden til NGI, og vi har en modell som kalles 3x3-modellen, som vi primært vil gå gjennom.